Unnskyld at jeg ikke har tenkt på deg, Gunnhild. Ja, nå tenkte jeg at det skulle være en overraskelse at vi skulle synge sammen. Ja, jeg har ikke sagt det var du som avslørte det nå, da. Nå sa han. Ja, det gjorde jeg. Du sa du hadde glemt meg. Men nei, jeg bare sånn tilskur, jeg. Vi skal ikke synge sammen. Nei. Vi skal i hvert fall ikke synge All By Myself. Nei, nei, nei. Men da kan jeg si til lytterne at her har vi en overraskelse. Ja. Fordi at Gunnhild og Jan Werner, de skal faktisk synge sammen. Nei, ja, nå, nei. Det var koselig. Nei, så glade vi ble. Ja, ja, ja. Mamma kjørte Elva Svelvikun da. Nei, sier du det. La jo konserter elsker. Ja. Ikke fordi at du synes det så fint, men det billig. Ja, det When I was young, I never needed anyone, and making love was just for fun. Those days are gone. Jeg har aldri hørt deg så bra, Gunnar. Nei. Jeg tok sånn timer. Nei, vær med deg, Jan Werner. Ja, det var... Det var noe å slåss med det. Jeg dreit meg skikkelig ut her nå. Ja, ja, ja. Nei, men jeg synes du har spurt deg, Jan Werner. Ja, jeg prøvde så godt jeg kunne. Ja.